Hei. Ja, jeg tenkte egentlig bare jeg skulle oppdatere dere litt sånn hva som skjer fremover og hva som har skjedd og ja, litt sånne ting. Så det som det basically er da, så har jeg nå faen vært syk i sånn 2 uker, og vi har ikke vi har ikke klart å fått rekorda noe, for hun har ikke hatt stemme og liksom, ja, hun har vært syk, så ja, du skjønner. Så antageligvis på onsdag så kommer det nok ikke noe video. Det blir nok ikke video igjen før på søndag, som vi da fortsetter med Scary Sunday, og tenker å fortsette med Layers of Fear, egentlig til vi er ferdig med det spillet, for det er faktisk legit skummelt, og vi har lyst til å gjøre det ferdig, og bare kjøre på gjennom hele den graden der. Og ja, og så en ting til. Faen, man kjøpte seg en Wii U, for, på grunn av, ja, Fredrikstad Sci-Fi Festival, og det var Smash-greier, og ja, bare, hun hadde lyst til å spille Smash, og selvfølgelig, det har jeg også, for Smash er dritgøy. Selv om jeg ble wrecked av dank memes, som gikk i sånn 7. klasse eller sånn. Jeg var ikke veldig høy i hatten da. Men ja, det kommer jo også til å skje, at vi kommer nok til å spille litt Super Smash på kanalen fremover. Sånn, basically øve oss og bli skikkelig pro, så vi kan vinne Fredrikstad Sci-Fi Festival Smash neste år. Det er altså målet. Jeg har ikke akkurat trua på at det kommer til å skje, men vi skal prøve. Og det kommer til å bli lagt ut mye av det på YouTube. Og antageligvis andre spill på Wii U også, som Mario Party, I guess, med kanskje noen gjester. Hvem vet? Ja, og hvis det er noen andre spill på Wii U som dere vet om som er bare dritkult, så kan dere egentlig bare si ifra, så tar vi imot forslag. Jo, altså Japan Crate kommer nok antageligvis tilbake, når... For nå har vi, ja, vi lærte en del hvordan vi skulle gjøre ting, og hvordan vi ikke skulle gjøre ting, siste gang vi... Første gang vi gjorde det, og det kommer ikke til å bli en halvtimes video igjen, det kommer til å bli kanskje 10 minutter, alt går mye fortere, og vi sitter ikke og loker og bare surrer og sånn, bruker evig tid på én ting, for det var et helvete å klippe det greiene her, og det var, ja, ja, vi lærte mye, så det kommer til å gå litt lettere neste gang, og det var vel egentlig det, så blir det ikke noe video på onsdag. Mest sannsynlig hvis det ikke kan hende vi har en Game of Thrones Doors. Jeg husker ikke. Men ja. Søndag blir i hvert fall video igjen, for da skal vi ha klart å få recordet på nytt. Og da er det fullt kjør derfra igjen. Så ja. Da ses vi igjen på søndag. Kanskje onsdag. Jeg vet ikke. Men oi, det blir sånn. Headsetet kan egentlig gå bort. Her er det bra. No, no, no.